Vet du hvem som kan komme på tog innan? Vi slipper ikke noen sider etter som vi vil, ja. Om du som stikker. Det er noen skrek. Jeg er helt lær. Stav bære, slæ av øynkikken og dyre, radiolaria og alla tøyene. For stav brått, fjælarstubbe, brøyere negra, lykker spæka nutter, og slå av for seg i kævhus. Stav gærer, stav som rima gærer eller rima gyring. Et hus vi stav gør noe sånn om. Hva er jeg tekner? Sasj, ja. Å, en dunga. Ja. Det er helt noe flott. Ja? Ja, men hun er jævlig, jo. Godt. Så 3 plus 3.
Tutsjo? Ja. Det rævde du vel? Ta. Jeg hadde det smøyen. Det dager som kom flottjen, flottet ordentlig. Har slik en drøyger som løyriker og mokens. Han hukte jeg som pata positiva på tøyre. Så kjedde jeg gjør så drøyne og sånn. Det är med hej, jag vill ha pitt smör. Det ska nog vara. Du är så slik jag Du har det. Jag fick hålla en sju lockning. Ha det smart, Jen. Bye-bye. Kanske en god lærer. Hvis jeg bare mer positivt, skal det nok en gang. Kanske burde være mer lærer. No, 3-minute video. No catch a jingle, no big hit single playing on the radio. Und in der Nähe kann ich just mehr so ein Tapjast. Ke ehrlich gunkel. Tapjast eh noch so fit. Gæle mun smøyla.